Velkommen til sporten. Det er søndag, klokka nærmer seg fire, og vi har en lang søndag for oss. Først skal Oilers prøve seg i andre kamp mot Sparta Sarpsborg. Så skal vi ned til Vikingstadion og følge Viking i sin første hjemmekamp denne sesongen. Og så har vi en liten rosin i pølser til slutt. Men først, her står vi Pål Haukali Hiksen, og seier borte mot Sparta. I dag andre kamp. Hva forventninger har du? Nei, vi må jo håpe at vi klarer å fortsette det bra spillet vi viste i Sarpsborg på fredag. Vi har levert en veldig bra kamp. Vi vinner skudder i alle tre periodene og vinner fortjent til slutt. Så fortsetter vi å ha den samme intensiteten i spillet i dag, så kan vi gå i en herlig 2-0-ledelse i serien. Er du spent på hvor mange som kommer i dag? Ja, det er jeg jo. Det er klart at det er litt sånn spenningsmoment nå. Jeg har vært mye fokus på det de siste tida, så håper vi klarer et par tusen i dag. Etter hvert innfant det seg litt over 1700 tilskuere i oppgjøret denne søndagen. Og de fikk se et offensivt og overlegent Oilers i første periode. Robbie Bina viser hvorfor han bærer gullhjelmen hos Oilers. 6.52 er spilt, og skuddet finner veien bak Sparta-keeperen. Men det ble bare med denne ene pucken i nettet, tross det solide overtaket. Oilers mer tafatt i andre periode. Det vet Sparta benytta. 13 minutter ut i perioden kommer utligningen. Men Oilers svarer på direkten, og Martin Strandfelt gir de hvite nytt overtak. Over i tredje periode, og Oilers er fremdeles på høyde med første perioden sin. Etter 46 minutter kommer en ny utligning, og 4 minutter senere tar Sparta for første gang over. Da så det mørkt ut, men veteranene Dahl Andersen sammen med Fredrik Sundin ville det annerledes. Etter vakker spill er Andersen sist på pøkken. Og vel 2 minutter ut i sudden death faller avgjørelsen. Denne gangen er Sundin sist på pøkken. Det var stor forskjell på det å tape her i dag og det å vinne i dag. Ja, det er ekstremt stor skillnad. Nå leder vi 2-0 og skal åka ned til Sarpsborg. Nå har all press på Sparta at de måste vinna sin nästa hjemmekamp, så att det känns väldigt bra. Ja, men fortell, når du sekunder før han går inn den her, hva tenker du då? Nej, men det är klart, när man förstår att man ska i mål så klart, men jag bara tror jag körde över Marius Trygg där i hörnet också, så det var en fantastisk känsla. Ja, det är leve eller dö, och idag levde vi. Fin aggressivitet i målsituasjonen der. Vi Sødden og de andre ville absolutt ha han inn, og det var deilig å få betalt. Betyr denne serien her noe for hvordan du tenker rent taktisk i tirsdagens kamp? Nei, vi har en mal vi må jobbe etter, og det er jo den aggressiviteten og kvaliteten i det vi gjør som avgjør om vi klarer å vinne flere matcher, og det må vi ta fram, for vi får ikke betalt for det. To seier vi har, dem har vi fått, og vi må presse dere igjen.